Wow. Og det, altså, det er et eller annet med at vi mennesker, altså dette her er altså en siviløkonom, som stod her oppe nå og skriver og synger og holder på, og det er ikke måte på. Og sånn er det med alle. Altså vi har en liten tendens til å plutte hverandre i sånne båser, og skal vi liksom være med bestemt måte på jobben, og ingen vet at Eirik for eksempel liksom er en av Norges beste jazztrompetister, og han er egentlig økonom. Altså, det er bare rett og slett... Vi vet ikke sånt om hverandre, og det er det nye arbeidslivet. Altså, mine damer og herrer, vi må bare ta i bruk hele det der registret som vi har. Alle sammen har det registret. På et eller annet vis. Så liksom, slipp fangene fri, altså. Det går til og med an å gjøre det. Jeg prøver å ikke være kjip. Og jeg, det ligger utrolig naturlig for meg å være spydig. Og det forsøker jeg å slutte med, men ja, det greit, jeg skal ikke gå dit. Vi tar den i morgen. Nå det kapittel 5, og det handler om økonomi. Og da vil jeg ha opp Raus trio, som så raus at den har blitt en kvartett. Fordi at jeg skal ha opp nok en siviløkonom som gjør de merkeligste ting. Det faren min, han der. Og han er så rar. Han gjør utrolig mange ting. Blant annet så spiller han trombone med tå. Det skal han gjøre på neste show. Da skal vi reise rundt i Norge. Men han har... Jeg jo siviløkonom selv. Og driver med jazz. Så jeg har vel egentlig skjønt at... Jeg har skjønt at det du som faren min, for å si det sånn. Det ikke noe tvil om det. Og i økonomiens, den nye økonomiens navn, så skal du rett og slett spille en liten økonomitrall som heter Polka Dots and Moonbeams. Og det feiltastisk å spille trombone. Thank you.
Og altså, Raus Trio består av Magne Arnesen, trafikkontrollør, altså om jeg bare sier trafikkontrollør I Jernbaneverket, Agnar Aspås, fetteren min, psykiater, og så har vi Frode Kjekstad, fantastiske Frode Kjekstad, som gitarist faktisk, altså han det. Og det hører man jo, selvfølgelig.